Hei. Hei. Jeg fikk en sånn beslutning fra dere i går. Skal du ha det der nummeret, saksnummeret? Saksnummeret, ja, gjerne. Ja, yes. Ja, skal vi se. Til etterbehandling du har fått. Har du avgjørelsen tilsendt deg? Ja, så jeg har litt behov for muntlig veiledning, for jeg leser skrivevansker, og jeg har jo kjørt det selv. Hva tenkte du på, nektet fremmed? Så kan du si, jeg var jo med, de sa dette skulle gjøres på samme måten, så når jeg anket ifra, jeg var jo i Agder lagrett, og de var med og hjelpte meg, og så skulle vi sende dette over. Og så snakket jeg med dere, så jeg forstod liksom det var samme måten. Så får jeg plutselig dette brevet, dere tar ikke saken opp til altså, den beslutningen dere kom til. Jeg forstår det ikke, jeg har prøvd å forske på det, men også veldig raske tidsfrister, og ja, så jeg har bare lyst til å få en forklaring ifra dere, så jeg forstår det, hva det går i. Ja, du tenkte på å høre hva det betyr, eller hva det betyr? Ja, hva det betyr? Hva for kom dere på den slutningen, holdt jeg på å si? Det var det jeg reagerte veldig på, for jeg vet jo hva som er sant. Jeg vet, dette er en sak, jeg har liksom gått i 10 år. Sånn vel? Ja, jeg forstår. Men de ser i forhold til dokumenter og alt som har blitt lagt frem fra lagmannsretten. Ja. Ja, så det er liksom fakta de ser på av alt som har blitt sendt inn, så... Jo, men jeg hadde jo trodd at jeg fikk et brev fra dere, at dere hadde registrert saken, og jeg skulle få sende inn noe mer. Det var jo det. Det var jo den truen jeg har gått i hele veien, at det der var bare foreløpig, og så skulle saken registrert til dere, og så skulle jeg få sende inn et ytterligere mer. Det var jo den... oppfattelsen jeg fikk av huset jeg snakket med tidligere, så dere i Høyesterett. Nei, det er vel ikke noe mer, for du har jo sendt inn en anke, og det er jo det, og hvis du hadde noe mer å si, så er det vel det bare å sende inn. Det er ikke noe mer, det er liksom det vi ser på anken. Jo, men når jeg... Det er det viktigste. Ja, men du kan si det at når jeg anker dette har jo vært, det er jo en lang historie på dette her. Og når jeg anket fra tingretten, øvde lagretten, så trodde jeg, da fikk jeg et nå hadde lagretten registrert saken, så sendte vi inn et nytt prosessskriv, kan du si. Ja. Først skrev vi en innstilling for å få han, ta han opp, eller for å få saken inn i lagretten. Og så fikk vi, og så kom det et, det er den truen jeg har vært i hele veien, så derfor liksom, systemet har jeg misforstått, på, sånn som dette har vært gjort. Ja, ikke sant? Fordi, du får jo et brev fra lagmannsretten om at dokumentene er sendt inn til Høyesterett, eller kopi av hvertfall et brev. Ja, men jeg tenkte på selve prosessen, at vi skulle kunne sende inn et prosessskriv til, for det var jo deg i Agder lagrett, det var jo liksom litt bukken av havresekken det som ble sendt inn der. For det var jo, jeg klarte jo på deres... Dere, for jeg mener det er vesentlige ting de ikke har lagt vekt på her, for det er at jeg stolte litt for mye på den advokaten min. Men for jeg hadde vel ikke angrepet selv på en annen måte, men så stolte jeg på han, men det ser jeg var jo et skuespill hele greia. Så for det er begått så utrolig mye feil, og jeg har jo også gjort en innsynsbegjæring i det sentrale strafferegisteret i Norge, og det gjorde jeg 29. januar, og 14. mars så fikk jeg full innsynsbegjæring for Kripos, og enda har ikke jeg fått det. Det er jo menneskerettighet å få innsyn i sine egne saker, og det har med dette å gjøre, for det er det liksom, jeg gir opp mas på politiet, at nå må jeg få den rette menneskerettigheten min, så Kripos har gitt meg. Men Stavanger-politiet som er infiltrert i dette, de sitter og bare drenerer og ikke vil gi meg innsyn i dette. Altså, det blir holdt så mye dokumentasjon tilbake for meg. Ja, jeg forstår, men jeg vet ikke hvordan jeg kan hjelpe deg her med det, fordi det er jo en avgjørelse som har blitt tatt her i Høyesterett, og den er jo endelig da. Så det er ingen klagemulighet på dette? Du kan prøve å
begjære om gjenåpning eller omgjøring eller noe, men jeg vet ikke hvordan det går. Så du må bare sende inn per post eller e-post om en begjæring. Ja, men det var veldig kort. Det var jo veldig kort å svare, for det var noe et eller annet. For jeg aksepterer ikke å bli utsatt for et justismord. Jeg gjør ikke det. Det er prinsippet som betyr ikke meg. Altså, jeg var utsatt for organisert økonomisk kriminalitet. Ja. Det aksepterer jeg bare ikke, jeg. Men ja, jeg forstår. Men det er bare det at vi er en uavhengig domstol. Vi kan ikke hjelpe deg med noe annet enn å se gjennom saken din. Og hvis du ønsker virkelig hjelp, så må du finne en advokat som kan ta den saken for deg. Og, ja, men kjære folk. Og sende en begjæring eller noe, for ellers så kan ikke vi gjøre noe her. Når en kommune har gått inn og beslaglagt alle mine midler for over et år siden, og jeg brukte en advokat, så da skulle jeg høre på han, og det kostet meg det brevet som han sendte inn, det kostet meg 295.000. Ja, så ser jo jeg det, at for jeg ville at vi skulle gjort det sånn og sånn, at jeg ville at vi skulle fokusert mer på utspringet. Hvorfor blir denne dagbult å fatte? Det er der jeg ville fokusere på dette. For alt... Ja, men da kan du sende inn en begjæring om omgjøring eller gjenåpning, så skal vi se på det her. Ja, da kan du bare sende inn alle det du har dokumenter, eller jeg vet ikke, alt det du har tenkt å skrive i et prosessskriv, da. Så, for det er det jeg kan i hvert fall gi deg råd om, men jeg kan ikke gi deg noe annet enn at du må nesten snakke med en advokat, da, hvis det er det. Og hvis du mener du greier det selv, så er det bare... Ja, men jeg har ikke noen andre. Det er derfor jeg må ringe og spørre dere hva rettssikkerhet er det gode vi har, for jeg har bare følt vi har ikke rettssikkerhet. Nei. For du kan si, bare for liksom... Dette... På det her, du må nesten sende inn en henvendelse per e-post eller post, så de kan åpne en sak og svare på det. Jo, men du må forstå, dette handler om økonomi, sant? Og dette her er en dagmult, og den er vært delt opp i forskjellige bulker. Og den ene bulken, den gikk til tingretten, og jeg var ikke enig i det hun gjorde der, og en annen tidspau, det gikk i forliksrådet. Og da innstilte forliksrådet dette med en gang, her er det noe som lukter. De forliksrådet så der, de så dette med en gang. Jeg hadde ikke papir med meg forliksrådet, men de så med en gang at det her er noe som lukter. Og samtidig så sier namsfogten med støtte forliksrådet at denne saken burde vært kjørt i en domstol. Og det var det jeg, i mai 2022, så sa jeg det til Sola kommune. Jeg bestreit alt ihop, og de sa nå skal vi vente. Nå må vi sette de saken i bero. Og jeg gikk og ventet, altså gjorde de ikke det, så jeg bare kjørte de på, liksom, altså, løgnene, så krever denne dagbolten på meg, så jeg føler meg så overkjørt at det er helt utrolig. Ja, jeg forstår, jeg kan ikke si noe annet enn du må bare sende en henvendelse uansett, for jeg kan ikke hjelpe deg med det her i det hele tatt. Nei, men jeg må vite hva rettigheter vi har for det at det ikke skal begås maktovergrep. Ja, men da må du bare sende det inn, i hvert fall, de spørsmålene du har. For jeg kan ikke hjelpe deg her og nå. Du må bare sende inn. Ja, det var... Så skal du sende en sak, og så skal noen se på det. Ja, men da er dette med tidsfristen allerede 5. september i bare noen få dager. Altså, her, dere har hatt halvannen måneds rettsferie nå. Og så plutselig så får jeg det, og så bare i veka så skal jeg... Altså, jeg forstår ikke, er det normalt det å ha så korte tidsfrister? Det vet jeg ikke helt. Jeg er ikke jurist her, så jeg kan ikke svare deg på det, men det er jo... Hva tenkte du på kort frist til... Ja, der sto et eller annet innen 5. september, og det er jo bare noen få dager. Jeg fikk dette i går, jeg. At du har fått et brev, eller? Jeg fikk noe på digitalt, kjører dere, noe digitalt jeg skulle skrive under på, eller signere. Ja. Jeg har ikke signert, jeg har bare lastet ned dokumentet, for jeg bestrider den måten dere har gjort det på, du faktisk. Du tenker på fra oss, ikke sant? Hva? Sånn forsynelsesvedtak. Ja, jeg fikk i alle fall et PDF-fil, Norges Høyesterett. Ja, jeg skjønner. Ja, og det forstår jeg ikke hva for at med bank-ID og dette her greiene. Og så var det et eller annet stod noe, det måtte være innen så korte frist. Ja. Og ja, fristen er bare at du skal vedta forsynelsen. Det er ikke noe frist at du skal
Det er ikke noe annet enn det. Nå, der sto noe med 5. september. 15. september? Nå må vi se. Ja, for det jeg reagerte var så utrolig kort og frist. Ja, du har fått forespørsel fra e-signering, avgjørelse, sak, sånn og sånn, domstolen også. Les og signer innen 59. Ja, men jeg tror det gjelder bare kun vedtaket. Det er vel vedtaket selve at du har fått den på en måte, at du har fått avgjørelsen. Ja vel. Hvis ikke, så sender man det til stevnevitne. Men hvis du ønsker å begjære om omgjøring eller gjenåpning, så må du jo bare sende en henvendelse hit, og jeg husker ikke helt hvor lang frist det har, men... Ja, skal dere ha mest i nye år? Skal dere ha mest i nye år? Skal dere ha mest i nye år? Det er 1000 av meg da. Ny, hva da? Jeg måtte jo betale 7-8000 kroner til dere, for dere skal ta denne saken opp. Nei, det er jeg usikker på. Da må du nesten... Du må nesten sende inn en henvendelse i hvert fall, og spørre om det. Ja, du vet ikke om hvordan det virker. Ikke når det gjelder akkurat gjenåpning og begjæring. Spør på en annen måte da, hva tid blir dette rettskraftig? Hallo? Hallo, ja, det var Jim Ryan. Hei. Ja, jeg hører. Men jeg kan dessverre ikke hjelpe deg noe mer enn det at jeg har sagt tidligere. Jo, men jeg spør deg et spørsmål. Hva tid blir denne beslutningen deres rettskraftige? Altså... Det er rettskraftig. Det er jo, skal du se, hvilken var saken? Det var Gimle... Det er jo den dagen den, holdt på å si, ble satt. Ja, for det er ikke noe andre ting du kan anke over, holdt på å si. Det er jo det som er høyest her, holdt på å si. Så det er ikke noe mer frister. Hva tenkte du på? Ja, så denne beslutningen deres, den er rettskraftig allerede i dag? Ja. Ok. Jeg trodde det liksom gikk så og så mange dager, hvis jeg bestrider det, det er altså ingen rettssikkerhet. Nei, det er vel når det gjelder underinstansene, fordi da har du en frist på å anke videre, men her er det til det høyeste domstol, så da kan du ikke anke mer, med mindre du skal anke til menneskerettighetsdomstolen, ja, men da er det noe helt annet der. Det er jo det som var planen, men først vil jeg være helt uttømte her, for du sa jo jeg kunne klage på dette, eller omgjøre. Ja, det kan du. Ja, det kan du, men du må bare sende inn henvendelse, og noe mer kan jeg dessverre ikke hjelpe deg. Ja, men hvor fort, hvor lange tid har jeg, hvor tid må det gjøres, talte jeg på å si? Nei, det er jo folk som gjør det, jeg vet ikke, du kan jo gjøre det med en gang, jeg tror ikke det er noe tidsbegrensning på det, men det er jo noe som du må nesten sende inn en henvendelse, så skal jo de som kan det ta seg av det da, på en måte. Ja, spørsmålene. Ja, for jeg jobber ikke med sånt. Nei, det er jo det som problemet min sak, at politiet holder tilbake dokumentasjon for meg. Det er jo det som er problemet mitt. Ja, jeg skjønner. Men vi får dessverre ikke hjelpe deg noe mer her, så du må nesten finne en annen og en advokat, i hvert fall, eller bare sende inn klage eller en omgjøring. Så det er det. Hei, Gjørgen. Men det med om jeg må betale enda et gebyr til dere da, hvem kan svare meg på det? Nei, du må nesten sende det inn, så er det noen annen som kan svare deg på det. Å, ja. Som jobber med sånt, ja. Det var greit. Ha det. Jo, bare hyggelig. Greit. Hei. Jeg skal bare legge til. Hvorfor er det viktig å få dette innsyn i politidokumenten? Det er fordi at den 29. juli i 2020 ble jeg utsatt for vold, fysisk vold med skade. Og det var det mye løye som skjedde. Så når dette hendte da, så var han var under voldsetterforskning, og han fikk da mulkt for det han gjorde. Men det var mye løye der som skjedde. De brukte 16 måneder på det og gir meg symbolske mulkt. Og det politiavhøyret der, det dokumentene der, det vil jeg se, for det er at hele denne saken her er en hevn. Altså dette var sommeren 2020, så hadde han økonomisk motiv, så hadde han hevnmotiv også på grunn av dette her. For da
Denne saken startet, de fabrikerte dette da i 22. september i 2020. Det med en advokat gikk inn med alle slags løgnepåstander, falske dokumenter, eller manipulerte dokumenter, som de kjøpte fra Polen, og skulle få vekk fokuset fra selve saken. De skulle bare ha det over i en dagbultsak. Og da tapte jeg, for det har ikke jeg eier på, men jeg vet bare at det skulle aldri vært besluttet noe dagbult her, for det var en fabrikasjon. Og det er der jeg vil ha fokus på, men det sier advokaten min, som betaler 295.000, det skulle vi ikke. Så for det, man må jo angripe hva for en hendelse oppstår. For hvis det var en beslutning som var feil, så ikke kan de da rollse om 2-3 år senere. Og så lenge de holder tilbake, så hele systemet holder tilbake informasjon. Kommunen har ikke forholdt seg til arkivforskriften, holder tilbake informasjon. Politiet, altså jeg skulle hatt dette i 30 dager, nå er vi den 30. august i dag. Så det er jo mange måneder ettertid. Og politiet kommer med en slags unnskyldning, sånn, god dag, man økseskaffer, jeg skal ikke få innsyn. Så jeg må jo få starte opp, når ikke politiet gjør saken, som jeg gjør det selv. Men det er jo ikke for innsyn i det politiet har gjort. Så det er enda verre, da har vi ikke rettssikkerhet. Så skal jeg også bare si det, og jeg har grunn glemt det. Første multa jeg fikk, så sier jeg det til namensfogden. Det tror jeg var 121.000. Så jeg kan godt betale inn dette hvis jeg vet dere starter etterforskning. Hvis politiet hadde startet etterforskning, så skulle jeg betale inn den dagmulten. For jeg visste hele veien dette er en fabrikasjon. Men dette er så utrolig gjennomkorrupt. Og at det høyeste rett er med å dekke over korrupte politikere, korrupt statsforvalter, korrupt tingrett, og en, eller det er vært å forlede tingretten, jeg vet ikke hva jeg skal ha, jeg sier, men en aktalaget, de har ikke gått inn i, de har bare sett hva som har vært skrevet, dokumenter og sendt inn, de har ikke hatt styring på dette, for det har jo ikke vært snakket. Eneste gangen jeg var snakket, det var i forliksrådet, og da jeg så meg en gang her, noe som ikke stemmer. Og for da får du snakke. Det er den helvets papirgreien jeg holder på med, det er jo rundlure folk. For det er at jeg blir så eikjent. Men det viktigste for meg, det er for dette belyst hvor lite rettssikkerhet man har. Man har ikke rettssikkerhet i Norge. Og det mener jeg denne herren, når jeg snakket med denne dame og herren, at hun ikke kunne svare på noen ting. Ja, hva slags automat det er da? De kunne fått i noe. Hvem som helst har gjort den jobben der, Anna. For det er at om du snakker med en sånn som ikke kan svare på mye, eller du snakker med en robot, det meste det samme. Så jeg forstår ingenting lenger av hvor tafatt dette landet er blitt. Men det er på grunn av at vi er et så rikt land, og vi har en sånn maktelite, og de klikker klør en annen på ryggen, til vi høyesterett er med på dette. Det er min oppfatning. For de er ikke interessert i hva, og det høres flott ut rett, det skal være rettssikkerhet og sånn, men de går ikke inn i problemet, de bare avfeier det med en gang. For det er at det er så enorme skandaler, og det er politisk Høyre i Rogaland som er opphavet til alt dette her. I 10 år har Høyre i Rogaland vært med på dette her. Og vi har en ordfører som var involvert i dette, dotteren hans utsetter meg for vold. Vi har en fylkesordfører som var ordfører i 2014, denne saken begynte. Og vi har Høyen, så er Høyre. Så det hadde folk vært klar over hvor korrupt, og det så vi jo også med Erna Solberg, når denne her innsidegreiene, aksjegreiene sindra. Det er bare forduftet vekk. Det er pillråter. Det er landsvikere. Og disse her medløperne som sitter og jobber her, de er ikke interessert i å få fram rettferdighet en gang. Men derfor gjør jeg dette nå. Jeg vet ikke hvor pillrådet det er, men jeg skal få det belyst. Jeg skal få dette belyst. For jeg aksepterer ikke å bli utsatt for økonomisk organisert kriminalitet. Og det er da hvor revisor, administrerende direktør revisor, sier jo det at det er et eldorado for økonomisk organisert kriminalitet i Norge. Og politiet bare henlegger. Politiet er en del av saken. Det er så pillråtne folk.
både i politiet, dommere, advokater, at folk har ikke forestillet seg hvor gale dette her er. Og det er det jeg skal til livs. Jeg skal i hvert fall, jeg kan på å si, belyse det med det. Så, for jeg er et hestehoved før de allikevel, så de må bare køre på, men de skal få stå til ansvar for dette jævelskapet de har vært med på. For en løgn kan aldri bli en sannhet, så man kan mye, mye høyestrett tror. Og ditt er det at de bruker sitt å verne alt det andre nede gjennom. Jeg er helt overgitt til hvor og selve prosessen også her, Anna. Jeg ble fortalt at det var akkurat likt så anka ifra tingretten til lagmannsretten. Sånn var det, prosedyren var her ifra lagmannsretten til høyesterett også. Men det er det jo ikke, jeg får plutselig bare brev. For jeg har hatt halvannen måned rettsferie, så plutselig bare noen dager hadde jeg på seg. Altså, helt fattet et vedtak, han hørte greia. Så, men det er jo lærerikt, om ikke annet. Og nå skal vi opplese det, så administrerende direktør i Revisorforeningen i Norge gikk ut med nå nettopp 18. juni 2024. Og revisoren, de er jo statsautorisert og skal liksom følge med. Og, så det er ikke bare mine ord dette her. Når en administrerende direktør i Revisorforeningen går ut og skriver dette så sterkt, og mest media ikke enser det engang, så er viser dette landet her er kommet alt for langt. Og alt for mye folk som er infiltrert i dette her, Anna. Hvor er det opplest? Vi har vært for naive for lenge 18. juni 2024. Revisorforeningen, vi er ikke i forkant med nye tiltak mot økonomisk kriminalitet, slik justisministeren hevder. Tvert imot, vi er reaktive og bakpå. Sier Adam, direktør Karen Kvalevåg, som mener utfordringene har vært kjent lenge uten at det er tatt nødvendige grep. Grove økonomiske lovbrudd er i realiteten blitt risikofrie, og det er svært alvorlig. Det haster med å iverksette kraftfulle tiltak, sier Adam. Direktør Karen Kvalevåg i Revisorforeningen, grove økonomiske lovbrudd er i realiteten blitt risikofrie, og det er svært alvorlig. Det haster med å iverksette kraftfulle tiltak, sier Adam. Direktør Karen Kvalevåg i Revisorforeningen, både politiet, skatteetaten og vi som jobber tett på næringslivet, har sett denne urovekkende utviklingen over lang tid. Økt digitalisering og svak kontroll, sammen med undervurdering av behovet for styrking av økokrim og politidistriktenes økokrimenheter, har gitt smarte og tilpasningsdyktige kriminelle nær fritt spillerom, sier Kvalevåg. Slik sett er dette en varslet storm. Anmeldelser fra både private og skatteetaten er i en årrekke henlagt uten etterforskning. Samfunnstilliten svekkes, grove økonomiske lovbrudd er i realiteten blitt risikofrie. Og det er svært alvorlig. Det svekker ikke bare finansieringen av velferdsstaten. Det bryter ned allmennhetens tillit til samfunnets evne til å forsvare enkeltpersoner og næringsliv mot kriminalitet, sier Kvalevåg. Stortingsmeldingen er et skritt i riktig retning. Stortingsmeldingen om økonomisk kriminalitet gir en god situasjonsbeskrivelse, men tiltakene som foreslås er generelle og overordnede. Vi er spent på å se hva som konkret kommer ut av dette, og hvilke tiltak som settes i verk. Det haster med å iverksette kraftfulle tiltak, sier Kvalevåg. Forsøksprosjektet med at Økokrim tar ansvar for anmeldelser fra skatteetaten i Oslo og Øst politidistrikter er positivt. Men det er også helt nødvendig å raskt ruste opp de regionale økokrimenhetene. Vi må ikke glemme at både enkeltpersoner og næringsdrivende rammes hardt av økonomisk kriminalitet. Det dreier seg ikke kun om kriminalitet begått mot fellesskapet og det offentlige, sier Kvalevåg. Også de mindre sakene må etterforskes, økt oppdagelsesrisiko og sannsynlighet for å bli straffet er forebyggende. Derfor må også mindre saker etterforskes. Mange av disse er heller ikke kompliserte. De er lavthengende frukter, hvor den preventive effekten av oppklaring er stor.
Det flere hundre nyutdannede politifolk der ute som ikke får jobb i politiet. Mange av disse bør ansettes. Samtidig bør det omprioriteres internt i etaten, slik at vi får økt etterforskningskapasitet også i de mindre sakene. Økt rekruttering av personell med kompetanse innen økonomi, granskning og IT bør være en del av løsningen. Tverrfaglig kompetanse en forutsetning for å få effektivitet og kvalitet i etterforskningen av slike saker, sier Kvalevåg. Politiets terskel for etterforskning økokrimsaker må senkes vesentlig. Det et spørsmål om ressurser, men også om prioritering. Og det helt avgjørende at vi gjenoppretter tilliten til at vi som samfunn evner å slå ned på alvorlig økonomisk kriminalitet. Avslutter Kvalevåg. Det nytter ikke så lenge vi har et rettssystem som så korrupt og med å dekke over denne kriminaliteten. Det derfor de kan holde på, for de vet de ikke dømte. Nå har jeg prøvd å dokumentere denne milliardæren som holder på å herje med meg i 10 år. Og her ser du en revisor, administrerende revisor som går ut og snakker om dette her. Men så har vi noen lamadyr som sitter i Høyesterett, ikke klarer å gjøre jobben sin. Det realiteten. Det nytter ikke sånn at hvor mye penger en pøse på i politiet og ansetter ditt og datt, når man har et Høyesterett som svikter totalt. De svikter totalt. Du hørte jo det når jeg snakket med, hun visste ingenting, hun. Hva faen kan de ansette sånne folk for, så faen ikke vet noen ting? Hvorfor kan du ansette hvem som helst? Og i alle fall ikke folk med den utdannelsen som hun har. Hun har ikke peiling hva vi holder på med. Her skal det være det høyeste rett. Og så ta fatt. Det nytter jo ikke om samfunnet bruker aldri så mye millioner eller milliarder på mer politi og mer ditt og datt. Når vi har et høyeste rett, så faen ikke gidder å fange opp saken en gang. Så ta fatt er det. Så de som sitter i Høyesterett, sånn min oppfatning er, det jo blant de mest høykriminelle, økonomisk kriminelle som i Norge. For det ingen som kan sjekke av deg. De sitter der på høye hester. Og helvete, jeg forbannet. Derfor skal dette belyses. Nå må folk må få øynene opp. Denne enorme systemsvikten som i Norge, den må folket få opp. For vi har et media også er korrupt. Media skriver ikke om dette. Sånn som dette hun Kvalevåg her. Det skulle være første sidestoff på NRK og TV2. Har noen lest om det? Nei. For det så ut av i helvete infiltrert i en annen i Norge. Og det faen meg over hele landet. Jeg trodde jo først det var Rogalandet. For Rogalandet jo jævla mye svin på skogen. Både politidistrikt som ikke fungerer. Det de snakket om nå i mange år. Han her andre politimesteren. Så var selv infiltrert i grov økonomisk kriminalitet. Eller bedrag, eller hva det stod. Og så har vi den der danske svanen, så roker den enda verre. Og så har vi den her advokatlåneskandalen, som pågått i 20-25 år. Så har vi den gigantkonkursen med Agda-gruppen, som Stangeland-familien er infiltrert i. Folk og dette Høyre. Så folk må forstå, så lenge det Høyre har så mye makt i Norge, og sitter på så mye posisjoner og kontrollerer alt fra Høyesterett, ja, de har plassert eller infiltrert eller en ukultur. Det faen løye at Norge går til helvede. Det sier seg selv. Og nå må folk våkne opp. Og dette må eksponeres, for media også svikter. Media går ikke inn i enkeltsaker. Men selvfølgelig er det ikke det, for det er en dum unnskyldning. De er mer opptukne av, altså han idioten som skjer i utlandet. Teaterspillet der for å forvirre folk. Hvis vi ikke kan rydde opp i Høyesterett og domstolene og politidistrikter rundt, så går det til helvete. Er det det folk venter på? Eller er det så ut av i helvete mye folk som er infiltrert i dette, at de vil bare sitte og høste så lenge det går? Og så går det til helvete. Så ødelegger de hele landet for yngre generasjonen. Det det som blir resultatet. Eller er det faen ikke hjernekapasitet å klare å se galskapen? Hva rett i dette her går? Jeg skal faen reise så langt ifra dette helvedes landet her oppe, Norge. Men jeg skal... Folk skal få vite hva jeg gjorde da. Jeg har holdt på nå å kjempe i 10 år mot dette her. Jeg var en idiot og naiv og trodde på systemet i Norge. Så jeg sitter der, det faen med pillråte.
Like fra kommunepolitikerne, faen helt opp til topp. Det er faktum. Men folk forstår det, hvis du ikke har følt det, følt det med kroppen og sitter selv, så forstår du det ikke. For du har gjort det sånn at vi helvede manipulert det. Og tro på dette her, Anna. Eller er det latskap, egoisme, en ikke gitter? Jeg vet ikke snart hva det er. Jeg blir faen så forbannet. For nå har vi sett hva slags makttyrene de prøver å få inn på seg til globalisterne og dette her greiene. 15 minutter spier og en krona som går i helvede. Tårligaste valutaen i Europa har vi hatt. Folk mister kjøpekraften. Jeg tror ikke folk er klare over hva de er på vei. Bare sitter helt stilt. Så tror de at det ordner seg, det ordner seg. Det ordner seg ikke. For vi er styrte av landsvikere. Og disse landsvikerne som sitter på toppen, de kontrollerer høyesterett, statsforvaltere, politi og alt ihop. De beklærer disse stillingene med likesinne. Likesinnene tiltrekkes likesinne. Så enkelt er det. Og så ikke høre disse bortforklaringene og fantasiforklaringene som vi hører på hele veien. Det er faen, folk som er mindre opplyste som stoler på sånne ting. Her er det masse folk som står frem og risikerer mer eller mindre livet sitt for å opplyse her, Anna. Og så går folk rundt med armen i bind. For de ser det faen ikke. De ser det ikke, de evner det faen ikke. Og hvis de ikke evner det, ja, så får de bare få to deler det for... For noen av befolkningen går disse 15 minutter byene og digitale penger og folk skal bestemme alt og dette her. La de gå. Men det må i hvert fall faen være levelig for oss og folk som kan tenke seg selv. Og ta vare på seg selv. For Norge er et av de verste landene. Og det er på grunn av det at vi har en så rik stat. En staten vårt er alt for stor, alt for mye dominant, alt for mye makt. Og så er det feil folk som sitter på toppbanen. Og det er bare å begynne å gå litt i dybden og bruke litt tid for å røre seg opp av sofaen og begynne å engasjere seg litt selv. Så ser han hva vei dette går.